Er det noen som har noen spørsmål eller kommentarer eller synspunkter etter at det første delen er det jeg har sett litt på og prøvd å si litt om hvor viktig det er det du har ansvar for egentlig er? Ja. Jeg tenker det med også da. Ja. I noen skulle ikke helt var lunsj eller noe. Nei. Hva skulle ikke du det hadde gjort på læringsnivå? Og fått inn en, at alle fikk havlighet da vi kom på skolen om morgenen med en god lunsj, liksom? Hva skulle resultatet hadde blitt? Altså det jo, de hadde jo fått god mat. Og sannsynligvis også kanskje bidratt til en god helse, i hvert fall når det gjelder hva slags mat du har i deg. Men det veldig lite dokumentasjon på at, at det et bestemt kosthold som fremmer gode skolefaglige prestasjoner. Ja, men det samme hva det altså. Du må ha nok mat, men stort sett så det sånn at det handler ikke om det. Nei, og det mange som har disse oppfatning om at for eksempel hvis vi bare fikk mye mer fysisk aktivitet i skolen, så ville vi bli bedre til å lese og regne. Men altså, du blir best til å lese og regne hvis du øver på å lese og regne. Men nå har jo Stortinget bestemt at vi skal ha mer fysisk aktivitet. Altså. Det er jo interessant. Men du vet, det hjelper av meningsmålinger på 3% på Stortinget. Da har du innflytelse. Andre ting. Men når jeg la frem noen resultater for Åsnes, synes du det greit? Nei. Så det et større potensial? Ja. Ja, men det altså det å liksom bare være enig om det, at her det muligheter, det tror jeg utrolig viktig. Og jeg overbevist om at det går an å gjøre noe med. Men det tar litt tid. Ja, nei, vi kan jo ikke slæse det med det som resultatet for Åsnes vi. Nei. Og det vi jo litt i gang med også se på. Ja. Nå vi ikke all verdens langt i prosessen. Vi der, altså jeg kan prate for den barnehagen jeg representerer. At vi der at det lagt fram for de ansatte. Vi har laget powerpointene. De skal brukes overfor foreldre nå den 24. denne måneden her. Og vi har nå i hvert fall vi som ledere i den barnehagen, vi har drivet og øvd oss litt på pedagogisk analysearbeid. Og jeg må jo bare medie det at vi har fått noen... jeg skal ikke si jeg møtte meg selv i dæra, men jeg kan tillate meg å si det at jeg må endre meg. Og det vi heldigvis flere som må. så det men det kjempeinteressant, og de diskusjonene vi har hatt så langt, de har vært spennende. Ja, så du kan tørre på å se litt på deg selv, rett og slett. Ja, men det har vi jo fått beskjed om. Ja, ja. Det er godt at du kører på det. Og da er jo vi slike flinke speidjenter, så vi flinke ser på oss selv. Ja, det er nødvendig. Ja, det er en forutsetning. Ja. Ja. Altså, det største endringspotensialet har den jo selv. Men vi synes det mye mer bekvemt at andre endrer seg. Selvfølgelig. Ja. Ja. Og det jeg tror at du sier, det å gjøre noen sånne små endringer, det det som kan bidra. Så, hvis vi skulle ta et utgangspunkt i neste delen, så kan vi godt si, alle barn og unge lærer å oppnå gode resultater med rett hjelp og støtte. Dette er empirisk sett helt riktig. For vi lærer ikke det samme, men alle lærer. Og det avgjørende for barn og unge at vi har voksne som de møter i barnehager og skoler som virkelig tror at det og som skjønner at hva du lærer og ikke lærer, det handler en god del om den hjelp og støtte som de som er ansatt i barnehager og skoler kan gi. Hva legger vi i ordet gode? For det ikke sikkert det samme du legger i ordet som jeg legger i ordet. Nei, det kan nok hende, men gode resultater for meg handler det da primært om å tenke at det å få ut det du har av muligheter i deg, ja, at du realiserer potensialet ditt da, og da både, skal vi si, hvis du tenker skole, både faglig og sosialt. Fordi vi ser for eksempel at sosial utvikling har en nær sammenheng med faglig læring og utvikling.
Og det faktisk sånn at hvis vi ser på sammenhengen mellom sosiale ferdigheter og skolefaglige prestasjoner, og sammenhengen mellom for eksempel kognitiv intelligens og skolefaglige prestasjoner, så sammenhengen sterkere med sosiale ferdigheter enn med kognitiv intelligens. Så det å virkelig liksom ta innover seg at en skole begge deler. I denne skolen lærer du noe faglig, men du lærer også utrolig mye sosialt. Og det gjeng sammen. Og så kunne vi jo i bunn og grunn si også, det viktigste du lærer i skolen det du lærer om deg selv. For det glemmer du ikke. Hvem er jeg? Altså det å gå ut av skolen, rake ryggen og tro på fremtiden og tenke at dette er noe jeg skal få til, det utrolig viktig altså, at vi utvikler en god identitet. Og det får du for eksempel gjennom mestring. Så det å få til ting, det utrolig viktig. Og så må vi passe på at vi tilpasser det ut fra forutsetninger. Så det at for min del gode resultater i barnehagen vil det være disse begrepene vi har, omsorg, lek og læring, som de overordnede områdene i barnehagen, god språklig utvikling, sosiale ferdigheter, motorisk utvikling og så videre, som essensielt. Og de tingene henger også nært sammen. Barn som gode språklig ofte gode sosialt. For har du språket, så kan du være sosial. Og du god på det sosiale, så utvikler du språket, for da du sammen med andre. Altså, mange av denne utviklingsdimensjonene, de henger så nøye sammen. Så tenkte jeg vi skulle se på noe som jeg ble bedt om å si litt om, forholdet mellom små og store skoler. Og små og store klasser. Og det et enkelt tema å uttale seg om. Men det vi har prøvd og gjort i Hedmark, da jeg har sett på de minste skolene i Hedmark, og så har jeg sammenlignet noe med det jeg tar opp nå. Det første jeg tar opp 1. til 4. klasse, med skoler mellom 150 og 300 elever, og de barneskoler med over 300 elever. Og så har jeg sett på hva sier elever, for vi 1. til 4. klassinger her har sagt noe om hvordan de har det. Og det vi kan se her, at det blå de minste skolene, det gule, de med 150 til 300 elever, og de røde, de med mer enn 300 elever. Og dette er da, her unge har svart på trivsel, hva slags adferd de viser, relasjon til lærer, som vi vet viktig for læring, og relasjon til medelever. Det ikke sånn veldig store forskjeller, som ser litt store ut akkurat ut på figuren her, men det vi i hvert fall kan si, det ser ikke ut til at unger som går i veldig små klasser og små skoler, uttrykker at de har noe bedre læringsmiljø, noe bedre forhold til jevnaldrende, noe bedre forhold til læreren, eller at de trives bedre enn unger som går i store skoler og i store klasser. Og dette egentlig, altså nå brukte jeg bare til eksempler fra kultur for læring, men dette det vi ser stort sett i både annen nasjonal og internasjonal forskning. Skolestørrelse, klassestørrelse, en faktor av relativt marginal betydning. Og det faktisk, og det altså, for eksempel at det relasjoner mellom elever, da det faktisk sånn at vi vet også at hvis klasser blir for små, og skoler blir for små, så blir det sosiale utvalget for dårlig. Altså det som viktig ved skole, for eksempel, hvis vi spør barn og unge, det å ha en venn. For den sosiale arenaen så viktig. Og skal du ha en god venn, så det lurt å ha noen å velge mellom. Det ikke sånn at vi automatisk sier, nei, men her et lite trygg og godt miljø, så her det bra. Nei. Det faktisk sånn, for eksempel på trivsel, der vi har et spørsmål om mobbing, så ser vi at det jo ikke noe mindre mobbing i små skoler og små klasser enn det i store skoler. Nesten tvert imot. For miljø så sårbart. Nå sier jeg ikke at vi må i Norge ha små skoler og små klasser, men vi må erkjenne at det skaper noen særegne utfordringer. Jeg synes vi alt for stor grad har sagt, smått godt. Og det ikke sikkert. Men det lettere å få observere og synliggjøre mobbing på en liten skole? Ja. Bare fanne opp. Ja, og det mange fordeler med det, men det også en del ulemper. På generelt basis da, så lettere å se eleven i en liten skole. Ja, og men se på denne relasjonen mellom lærer og elev da. Nei, men hvis det var lettere, så altså, jeg har gjort mange undersøkelser rundt omkring i Norge,
Og jeg har enda ikke funnet noen områder der vi kan si at denne fordelen som vi intuitivt skulle tro at var i små skoler, gjør seg utslag. Hæ? Så det kan ha en egen klar fordel? Nei. Men det trenger jeg egentlig ikke være tilbake? Nei, det ikke nødvendigvis. Men det jo da jeg mener det viktig for, når vi nå snakker om dere som skoleeiere, da. At hvis du har en pott med penger, så det jo lurt på å tenke hvordan det de blir brukt mest mulig fornuftig. Hvis vi ser på disse minste skolene i Hedmark, så jo elever der dobbelt så dyre som elever i de litt større skolen. Og så henter vi ikke noe ut av det, og da må vi jo spørre, dette lurt? Og ser vi på skolefaglige prestasjoner, for eksempel, hvis vi har gått inn på det, så jo mønster akkurat det samme. Snittet av 500 poeng. Ja. Og så sier vi at hvis vi for eksempel har, i hvert fall på disse områdene her, nå det med så mange, hvis forskjellen på i hvert fall på en sånn, mellom, over 5 poeng i hvert fall signifikant. Altså, det betyr ikke tilfeldig. Og så kan vi diskutere hva som mye og lite, og det det som det viktigste, men det i hvert fall ikke sånn at vi kan finne at dette her det viktigste. Da du inne på her, da begynner du å bli kritisk. Og det her, så kan du ete kake. Sånn sett når vi sammenligner her, da. Men hvis vi nå prøver å si litt om altså, hva vi ser i Hedmark, elever som går i små klasser i Hedmark, mindre enn lik 15 elever, opplever ikke et bedre læringsmiljø enn elever i større klasser og skoler. Vi henter ikke ut noe på det, selv om det mye dyrere. De har ikke bedre faglige og sosiale ferdigheter enn elever i større klasser. Nei, men det overhodet. Men hvis vi sammenligner med innsats, så tenker jeg at hvis jeg investerte dobbelt så mye penger i noen elever, så skulle jeg da tenkt at jeg fikk ut noe mer. På enten opplevelse av læringsmiljø, eller på sosial utvikling, eller på skolefaglige prestasjoner. Hvis jeg for eksempel hadde hatt valg og kunne virkelig styrt og tenkt at nå skulle jeg i en stor skole kunne brukt dobbelt så mye penger, så tror jeg skulle klart å ha tatt noen valg som hadde gjort at jeg hadde fått bedre resultater i den skolen. Og det et likeverdsutfordring, mener jeg politisk sett. Jeg vet omtrent om mange førsteklassinger som begynner i Åsnes neste høsten. Man ser på Norge at man bruker ganske mye per elev. Vi bruker det. Ja, Danmark og har utrolig dårlige resultater for å bruke det trykket i forhold til Danmark. Så det ingen også det ikke proporsjonalt med det du sier i det praktiske. Og det er penger på øvrige skolenes egen... Nei, det helt avhengig av hva vi bruker penger til. Det vi har brukt penger til i norsk skole, at vi sier at vi tror at det som teller mest høyest mulig lærertetthet. Og så tror vi at praksis endrer seg automatisk med lærertetthet. Nå har vi fått en lærernorm i Stortinget. Og tenker vi, nå blir det bedre resultater, for nå har vi fått en norm. Ja, det betinget av én ting, og det at lærere begynner å gjøre noe nytt. Altså, vi kan sagt litt enkelt, så det helt likegyldig om en lærer har 15 eller 25 elever, hvis den gjør det akkurat det samme. Ja, og det det denne internasjonale forskningen, så viser økt lærertetthet ser ikke automatisk ut til å øke kvaliteten på hverken undervisning eller læringsmiljø. Men vi har trodd at det automatisk blir sånn. Og intuitivt, så jeg skjønner det godt, altså bare tenk, hvis jeg bare hadde noen færre, så ville jeg selvsagt ha gjort det mye bedre. Men vi veldig raske til å tilpasse oss, tror du, når vi får litt færre. Og så fortsetter vi med det samme, for det så vanskelig å endre praksisen. Og denne internasjonale forskningen på dette her, den sier at hvis vi for eksempel skulle hjelpe, hvis vi skulle utjevne sosiale forskjeller med økt lærertetthet, som ville være viktig for en kommune som Åsnes da. Men her lærertettheten også da ganske bra, så det mange små skoler. Så kan det lykkes i kanskje verdens mest, altså den forskeren i verden som jobber mest med å se på hva skartel for å redusere sosiale forskjeller i skolesystemet. David Mitchell, som for øvrig kommer til Hamar 23. april.
Og han sier, vi kan, økt lærertetthet kan vurderes om det kombineres med andre forskningsbaserte tiltak. Så, men nå har vi bevilget oss økt lærertetthet i Norge, og da, hvis det skal virke, så må vi kombinere det med andre tiltak. Altså få lærere til å gjøre flere ting. Og det ene er en inkluderende tilnærming, altså unngå segregering, utskillelse av elever på ulike måter, om det så er inn på tunnel, grønn omsorg, eller hva vi enn måtte tenke på. Hvis barn og unge skal utvikle seg godt, så må barn og unge være sammen. Helt entydig. Det er noen her som er såpass gamle som meg, som for eksempel gikk på kursplansystemet på ungdomsskolen. Det var ikke smart. Det var smart for noen som var på de øverste kursplanene, men de som gikk på de laveste, de har ofte lært noe om seg selv gjennom det. Og det har jeg lagt merke til, så jeg på noen sånne jubileer av og til, og det sitter at fortsatt. Jeg har lagt merke til hvem som ikke kommer. Nei, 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 nei. Ja. Ja. Ja, for en del av oss var det det. Nei, nei, ikke lære det samme. Men vi klarer, altså hvis vi klarer å differensiere mer innenfor rammen av klassen, men ha denne opplevelsen av at jeg hører til. Jeg sammen med de andre. Ikke har opplevelsen av at nei, nå jeg mindre verdt enn de andre, derfor må jeg være et annet stelle. Og det vi ser at mange skoler får til dette her. At de klarer å variere, de skal ikke lære det samme, vi skal løfte de som har gode forutsetninger, og samtidig passe på. Det beste eksempelet på dette her for eksempel Essunga kommune i Sverige, som har gått ifra å være en av Sveriges dårligste skolekommuner til å bli en av Sveriges beste. Og det er en kommune som ligner litt på Åsnes, litt flere innbyggere, men samme befolkningsgrunnlag. Og det de satset på var en 100% inkluderende skole. De hadde bedrevet og sortert til mange ute spesialundervisning og så videre, så sluttet de med dette her. De begynte å lese forskning om hva virker, og så gjennomfører de det. Og så ser de, nå de faktisk Sveriges beste. Og det har vært det i mange år, og de elever der nå, nå sist det over 90% som fullførte og bestod videregående opplæring i Sverige. Fra den kommunen. Og da får alle utfordret seg, både de trengte og de som er litt sikkert. Ja. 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 Men det trenger ikke nødvendigvis. For å få til det så trenger vi ikke organisere oss på helt ulike måter. Ja. Der kom det ikke inn noe ekstra lærere. Det var bare en måte å organisere det på. Vi har en annen kommune for eksempel som har lykkes veldig godt på disse områdene her i Norge nå. Det er Dovre kommune i Oppland. Veldig gode resultater. De har et mer fleksibelt system. Elever sammen, men de lærer litt ulike ting. Systematisk, for eksempel, utnyttelse av tolærersystem når de har mulighet til det. Fleksible grupper. Altså, det betyr ikke at vi kan gå, for eksempel ha et intensivt lesekurs i 6-8 uker. Det veldig smart. For da kommer du tilbake til klassen, og så har du bare 3-4 timer i uka. Disse tingene virker godt. Men den permanente ordningen, at det noen elever som skal være der, og de skal være der hele tiden, det slår negativt ut. Dette er rimelig godt dokumentert. Men fleksibilitet i systemet, det virker. Var det så rart at det kunne tenke flere lærere for å anholde seg i den visikten? Ja, altså hvis du har mye peng, så er det greit det. Nei, nettopp. Men det fullt mulig, altså hvis vi ser på de kommunene som nå har løftet seg mye i Norge, da, og for eksempel disse her, de kjennetegnes ikke ved at de har tilført ekstra ressurser. Utgangspunktet er, hva har vi? Og hva kan vi gjøre best mulig ut av det? Og jeg tror det et større potensial også i denne kommunen her, hvis den utnytter ressurser godt. Nei. Tolga har jo, ja, nå, ja. Ja, men jeg vet ikke om du har sett på siste års resultater, jeg. Det har gått litt ned, tror du. Ganske mye. Ja, men Tolga har gjort det bra. Men de har vært flinke på nettopp for eksempel å jobbe, altså hele Nordøsterdalen gjør det rimelig bra. Og de har hatt veldig for eksempel satsing på lesing.
veldig god på samarbeidet, felles kompetanseutvikling for alle lærere i Nord-Østerdal over lang tid. De har for eksempel hatt et annet grep der som jeg tror har vært veldig lurt. De har i prinsippet hatt en felles skolesjef som gjør at du kan løfte skole, altså at du har en sterk administrasjon rundt det. Uten at dermed kommunestyret har mistet noe innflytelse, tror jeg, så veldig mye. Men de har liksom skapt Nord-Østerdal som en enhet. Og de har hatt og har gode resultater. Både fullført og bestått i videregående og for eksempel grunnskolepoeng. Dere har hørt om Sogn og Fjordane at de gjør det ganske bra. Altså Nord-Østerdal gjør det like bra som Sogn og Fjordane. Og de har ikke noe særlig mer ressurser. Det er en organisering, men samtidig en veldig vektlegging av kompetanse. Altså at du har tenkt at du har satt så mye på vi må øke læreres kompetanse til å håndtere de elever vi har. Så har de jobbet med å lære av hverandre og bli tilført kunnskap. Altså, vi skulle si det enkelt, ingen skoler kan bli bedre enn de mennesker som arbeider. Finland har jo voldsom satsing på det, for eksempel lærerutdanningen i Finland, som er veldig attraktiv da, og vanskelig å komme inn på. Det har jo vært litt motsatt i Norge. Du vet, stoppet du utenfor lærerhøgskolen på Hamar for noen år siden, tok du en røk, så var du student 10 minutter etterpå. Men det heldigvis slutt på nå, da. Men det jo noe av det disse her sier også. De sier at vi må ha en skoleledelse som læringsorientert. Altså en skoleledelse som har fokus på elevers læringsutbytte. Som følger med, som tar konsekvenser, som når den får resultater på nasjonale prøver, som vi har sett noen eksempler på her, du legger ikke dem i en skuffe og sier, jeg håper det blir bedre neste år. Men du begynner å diskutere intensivt, som du kanskje nå gjør i barnehagen, hvordan kan vi forklare dette her? Hvordan skal vi analysere dette her? Hva kunne vi gjort for å få bedre resultater? Og de prosessene er også skolen i gang med. Det er smart. Engasjer foreldre, det er veldig smart. Arranger foreldremøter. Foreldreskole for eksempel ser ut til å være veldig lurt. Altså en skole for foreldre når du lever unga i første klasse. 3-4 kvelder første høsten. Hva er norsk skole i dag? Hva slags forventninger har vi til dere som foreldre? Hva kan dere forvente av oss? Lære foreldre å bli kjent med hverandre, bli kjent med hverandres unger. Få dem til å skjønne for eksempel at det er nå min 6-åring jeg starter med, der skal den være i 10 år, og dette er helt avgjørende for livet. Ja, jeg tror det. Nei. Men det er sånne ting som vi ser, og det er nesten gratis forslag. Nei, det er mange foreldre som har gått ut av skolen med dårlige skoleerfaringer. Som ikke har noe tro på seg selv som foreldre. Men alle foreldre ønsker at det skal gå bra med unga. Og da er det kanskje å få de foreldre som har litt dårlige erfaringer til å skjønne at du er faktisk god nok. Hvis du hjelper og støtter på noen bestemte måter, det handler ikke om lekser, men det handler om at de får med seg de tingene de skal ha med seg på skolen. Du spør hver dag, hva har du lært på skolen i dag, hvordan har du vært på skolen i dag. Alle disse små tingene her, der du uttrykker at skolen er viktig. Og dette er sånne ting alle foreldre kan klare, uavhengig av utdanningsnivå. Altså, for eksempel i Kanada så ser du at det er en befolkningsgruppe som gjør det fantastisk bra i kanadisk skole, og det er andre generasjons kinesere. Fantastiske resultater. Og de forskere som har begynt å se på hvorfor er det sånn, det er flere grunner, men en av de viktigste grunnene, mener de, det er for at de har foreldre som støtter sterkt opp om skolegang. Men de kan ikke hjelpe dem med lekser, for de kan ikke engelsk engang. Men de klarer å fortelle unga sine at skole er viktig. Og de forventer noen arbeidsinnsats. For der er de ganske gode sted. Fokus på grunnleggende ferdigheter, lesing, skriving og regning. Hvis vi ønsker gode resultater, må vi si at noe er viktigere enn andre ting. Og det er mange ting som er viktige i skolen, men alt kan ikke være like viktig. Og nå har vi en læreplan som heter Kunnskapsløftet. Altså, den har altså så mange målsettinger at det er ingen lærer i Norge som vet hvor mange mål som er der. Og da må også en kommune tørre å si at det er noe som er viktigere enn andre ting. Og det må følges opp i skoler. Altså for eksempel i forhold til barneskoler, så må jeg si at
hadde jeg hatt ansvaret for en rektor på en barneskole, så hadde jeg i hvert fall sagt, lesing et helt overordnet viktig område I vår skole. Hver elev skal hver dag lese minst en time. Det så essensielt, for at hvis du ikke løser dette her på en eller annen måte, så kommer du skolen til å bli utrolig vanskelig. Du setter opp lesing, skriving og regning. Ja. Med videre utdannelse og den internasjonale verden vi har, engelsk. Det kommer det som en følge av dette her. Like viktig det altså. Men det bare også altså at jeg tenkte ikke lesing og skriving, og ikke bare I norsk, men I flere fag. Flere språk, men særlig engelsk. At du parallelt for eksempel med at du blir en god leser I norsk, begynner å lese på engelsk. Og begynner å skrive på engelsk. Men helt riktig. Da vi inne for disse kjernene, og vi må tørre å si at dette viktig. Men det jo viktig med praktiske, estetiske fag og alt dette her. Men vi må, hvis noe skal være viktig, så det noe som må være litt mindre viktig. Alt kan ikke alltid være like viktig. Vi prioriterer alt, det går ikke an det. Og det jo det vi ser på noen av her som virkelig har resultater, de har prioritert. Jeg for eksempel jobber mye med en skole I Groruddalen I Oslo, som heter Tiuleiken skole, som en barneskole. De har resultater I lesing, for eksempel, som like gode som de beste vestkantskolene I Oslo. Men de har 95% av foreldre minoritetsspråklige, veldig lavt utdanningsnivå, store konflikter I skolen og så videre, men de får det til. Og de får det til for at de har prioritert. Og de jobber, altså. Og så får unge oppleve mestring, og da hjelper det på. Det jo slik at hvis du prioriterer ekstra, for eksempel, en spesiell ting, da, at de mister en hel masse andre ting, Altså, mister litt, det kan gå til henne, men det et par ting jeg har glemt I skolen, som jeg ikke så engstelig for. Ja, det nå tenker jeg spesielt på, du prater om kall og kineserne og sånt, og du ser jo mye til dem, 2-3 år gamle jenter, for eksempel, som spiller orgel eller gitar, eller, og synger klokkerent, at du... Mye av det ligger ute på nettet allerede, de har jo spesielt navn på de ungene, da. Men det jo det at de har vært begynt ifra, de har jo omtrent kommet fra mors fan og begynt med musikk på ørene om CV-tiden, og den vegen tror nå jeg da at de begynner veldig tidlig. Ja da, og det, altså vi skal ikke nødvendigvis ta løft I nettet fra andre kulturer, men Det jeg så for eksempel når jeg var I skoler I Kina og I barnehager I Kina, det jo at de snakker like mye om sosial og moralsk utvikling som om språklig og faglig utvikling. De klarer å ivareta helheten. De var faktisk mer opptatt av det. Ja. Men det skal vi ivareta. Men vi må liksom at det noen ting som så fundamentale I dette her. Ja, det vært borti forskere som har spurt liksom, altså... Ja, hvilken musikk hører du på? Jo, de har hørt på klassisk. Jeg har hørt Creedence Clearwater Revival, det en av mine toppgrupper. Ikke sagt, hæ, hvorfor det? Jeg har aldri hørt om det, liksom. Så du forstår det, jeg mener at... Ja, der det kulturelle forskjell, men jeg vet hvem Creedence altså, så det går bra. Du ville si noe? Eller mistet du bare pen? Først ville jeg si noe, så mistet jeg Ja. Man snakker også om dette her med for eksempel de estetiske fagene som kommer noe sterkere over tid og tid. Fordi at man kanskje ser en sammenheng mellom motorikk og den slags, og lesing, skriving og regning. Ja, det jo forsket en del på forholdet mellom sansemotorikk og lesing og skriving. Og den ikke overbevisende høy I den sammenhengen. Men en viss sammenheng det, vi kan være enige om det. Men ikke den ekstremt sterke. Men litt, altså vi skal utvikle mangfoldige kunnskaper og ferdigheter. Men samtidig det vi, for noen så altså dette dokumentert at dette ser ut til å være smart. Ja, og da ser det også ut til at vi kan utvikle andre ting. Ja. Og så det, sier vi også, etablere et system for å følge opp på elevers progresjon framgang. Det ser ut til å være noe av det viktigste. Vi må følge med på, blir elever bære? For det jo det som hele hensikten med skolen og med barnehagen du skal utvikle deg, lære. Da vil jeg spørre igjen igjen da. Dere på hva? På de tingene vi synes viktige. Ja, men altså, jeg synes jo
synes du legger dette litt for mye tilkantet boks. Du ser at det skriving, regning og lesing det viktigste. Mm. Men altså, jeg mener det at det mangfoldet viktigere. Kan du se da? Ja. At det musikk for eksempel, bilskruing, ja, de praktiske tingene også like viktige som om du skulle kunne lese. Ja, men da, og det et valg, men altså hvis vi ønsker for eksempel, det jeg prøvde å starte med i dag, hvis vi ønsker å si at det viktig at de for eksempel klarer å komme gjennom videregående, få seg en yrkesutdannelse, så ser det ut til å være veldig lurt å lese og skrive og regne. Ja, og da må vi prioritere det litt, men det ikke sagt at vi ikke skal drive med det andre. Men vi må tørre å si at det noe som ser ut til å være viktig, og dette godt dokumentert. Men det ikke sånn, men vi, og mye handler om å si det også, altså. At vi ikke skal drive med andre ting, men dette skal vi ha fokus på. Vi skal ikke akseptere at en elev, altså en førsteklassing nå, som, slik som nå for eksempel, ikke har løst lesekoden, og så tenker vi, nei, det går nok snart, han kommer nok snart. Nei, han må ha hjelp i dag, han. Helt bokstavlig talt, det å prioritere. For nå det i ferd med virkelig å rakne. Nei, det blir nok bære til høsten. Nei, det gjør ikke det. Dette å prioritere. Og da begynner vi å komme inn på det ansvarsområdet og så videre som Døkk har da. Og da, dette to dimensjoner som jeg mener det helt essensielt å forholde seg til hvis vi ønsker å utvikle en god skole. Og som jeg vet, så godt dokumentert, at dette smart å følge med på. Det ene hvis vi tenker både barnehager og skoler, det ene å følge med på data om egen praksis, data om barnehager, data om kvalitet, data om skole, kvalitet i skole. Hva kjennetegner vår skole? Nå har jeg sagt litt om hva som kjennetegner Åsnes. Dette må vi ha under huden. Det må vi kjenne til. For hvis du skal bli bedre, så det veldig lurt å vite hvem du igjen. Og det andre at nå skal vi treffe noen beslutninger. Det kunne vært sånn da, for noen at vi ønsker å opprettholde noe som veldig godt. Det veldig lurt å identifisere det som veldig bra, og det blir akkurat det samme. Og så finne ut hvorfor det bra, og gjøre mer av det. Og hvis vi skal treffe gode beslutninger da, for å endre og forbedre oss, så det veldig lurt å bruke forskningsbasert kunnskap. Nå vet vi hvem vi igjen, og så ønsker vi å forbedre oss, da det lurt å gå til forskning og stille spørsmålet. Hva sier forskning lurt å gjøre hvis vi ønsker å endre oss og forbedre oss i den retningen, enten det barnehage eller skole? Dette de to viktigste dimensjonene å forholde seg til når vi skal treffe noen beslutninger. Disse beslutningene driver en lærer og en ansatt i barnehagen og gjør hver eneste dag. En skoleleder gjør det veldig ofte, skoleeier gjør det innimellom, og et kommunestyre. Og da bør vi gå den veien her. Altså hvis vi nå tenkte på skoler eller kommuner i Hedmark, og jeg kunne plassere dem på en dimensjon der og på en dimensjon der, så det litt variert henne jeg ville plassere kommuner. Og det ser ut til at det å være litt sterk på dette og litt sterk på dette her, det smart. Og det betyr også at skole så viktig at vi skal ikke synes og mene så alt for mye. Og det noe som kjennetegnet norsk skolepolitikk for eksempel, så det mye synsing og mening. Og på en helt annen måte enn for eksempel hva som kjennetegnet norsk helsepolitikk. Det jo ingen stortingspolitikere som tør å fortelle noe om hva som skal foregå på en operasjonssal. Men vi slett ikke bekymret over å fortelle lærere hva de skal drive med i et klasserom. Veldig stor forskjell. Dette skal jeg komme litt tilbake til, men hvis vi nå bare ser sånn enkelt, hva sier forskning da? Hvis vi sier, hva har god effekt på læring? For eksempel når vi ser på skole, ja, vi vet at feedback virker veldig godt. Lærere som gode på feedback, tilbakemeldinger, vektlegging, det vi kaller læringsstrategier, læringsprosesser, hvordan lærer jeg, hvilke strategier bør jeg bruke for å løse den oppgaven, få dem til å få en egen bevissthet om dette her, vise dem hva som smart og ikke smart. Dette har god effekt på læring. I alle fag, på alle klassetrinn. Vi vet for eksempel at det å prøve å
få elever til å ha høye forventninger til egen læring. Det vi kaller et mindset. Veldig stor effekt. De elever som skjønner at hva jeg lærer avhengig av hva jeg gjør, har mye bedre utvikling enn de elever som tror at det å lære handler om en egenskap, og dessverre har ikke egenskapen. Enten du smart, eller så du ikke smart. Og dessverre ikke jeg smart, så det her ikke mye å hente. Og dette de selektive på fag også. Matematikk tror jeg det som blir rammet mest av det. Nei, matematikk ligger ikke for meg, sier noen. Og mor har sagt at det lå ikke for henne, så det var smart av mor. Det noe genetisk i familien. Og så har vi definert ut det. Nei, altså, det virkelig noe vi kunne lære om læring ifra idrett, så det talent overvurdert. Det vet vi godt i idrett i dag. Skal du bli god i en god idrett, så det bare en ting, det trene. Ja, vi synes ikke det helt greit da, stort sett, og du må trene selv om du doper deg. Men mye trening det som hjelper. Det samme i læring. Og dette viktig budskap til foreldre, å skjønne at det handler ikke om et talent, en egenskap. Hva du har født, men det handler primært om det å jobbe. Det vi kaller dialogisk undervisning, interaksjon mellom elever og mellom elever og lærere virker. Metoder som bidrar til at vi faktisk på, at vi har skrudd på knappen. For det en del elever som ikke har skrudd på knappen. Som ikke i dialog og interaksjon, men da skjer det veldig lite. Samarbeidslæring, for eksempel, som vi har begynt mye med, som mange er gode på. Veldig god effekt på læring. Ledelse, tydelighet, struktur i undervisning. Lærere som voksne, som styrer, tar et ansvar, tydelig, skaper trygghet, og det skaper rammer som gjør at vi får mulighet til å lære. Det en god struktur. Her det noen lærere som har litt å gå på. Men hvis jeg passer lærerstudenter vi driver utdannet, så har de mest å gå på her. For hvis du skal lykkes med dette her, så må du være voksen. Og du må se på deg selv som voksen også. Altså lærerstudenter på 21-22 år, de jo helt sikre på at de er ungdommer. Og at de kommer til å være der i 20 år til. Men du må tørre å være voksen. Og der tror jeg kanskje lærere før i tiden var litt tydeligere. Og det kanskje enda viktigere i dag, for det ser ut til at vi har en foreldregenerasjon som bærer en viss preg av mer ettergivenhet enn foreldregenerasjoner tidligere. Og er respekt på lærere for i gang? Ja. Men nå må vi hente respekten selv, og da må vi være tydelige. Og vi må ha en positiv og støttende relasjon mellom elev og lærer. Det hjelper veldig på. All forskning dokumenterer det. Altså, vi kan godt si det første spørsmålet en elev stiller til læreren sin, spørsmålet lik til meg. Og det fantastisk å få ja. Disse tingene her vet vi at virker godt, og at vi også har noen standarder for god undervisning. Vi vet hva god undervisning og da synes jeg det helt rimelig å forvente at lærere følger det. Altså, vi har et begrep i norsk skole som jeg har store problemer med, og det begrepet metodefrihet. Jeg skjønner ikke at vi kan si at en profesjon har full metodefrihet, det fatter jeg ikke. Da har det ingen profesjon. Vi vet hva som virker, og da bør vi gjøre det som virker. Ja? Ja, det et spørsmål. Jeg ser sånn som teksting på telefoner og sånt. Jeg vet om det har vært sett på om det går an å bruke det som et læremiddel. Jo, det det mange som gjør. Både bruke mobiltelefon, iPad og så videre som læremidler, men da skal du bruke som læremidler, et virkemiddel for å lære. Men det mange andre som bruker det til andre ting. Ja, det har kommet eget språk på telefonen. Dette går an å bruke, men det krever ganske mye kompetanse av lærere for å få til det. Ja. Jeg har brukt telefonen og googlet ordet feedback. Ja. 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 Og feedback det kan bety forholdsvis mange ting. Ja. Og det kan være både positivt og negativt lade. Ja. Så jeg vet ikke hva du mener med ordet feedback der. Jeg kan også forklare det litt nærmere. Nei, men altså, jeg googlet det, og det, altså, ordet feedback kan bety både positivt og negativt. Ja, men i denne sammenhengen her, så det den positive termen. Det å få tilbakemelding fra læreren om både hvor du nå? Hva du har av utfordringer? Hva du får til? Og hva du for eksempel skal jobbe med framover for å komme enda videre? Og så at du at få dem til å skjønne, for eksempel, nå brukte jeg denne strategien der for å løse denne oppgaven.
Det ga deg kanskje noen utfordringer. Hadde du vært en annen strategi, så hadde du løst det lettere. Denne type feedback. Ja, på norsk det det. Ja, for det jeg helt sikker på. Så jeg hadde jo glemt at jeg skulle hit i dag. Ja. Ser vi på kvalitet i barnehagen? Vi vet litt om det også. Vi vet for eksempel at en engasjert støtten og sterk verbal interaksjon mellom voksne og barn, det god kvalitet. Voksne som prater med unger, utfordrer unger, ikke aksepterer enkle svar, ber dem forklare seg på nytt, uttrykker hva de ønsker og så videre, være på unger hele tiden, nesten tvinger dem til å prate. For noen av oss her har utviklet noen strategier der de sliter med å prate, og da det ikke artig å prate. Det viktig. Kunnskap om pedagogiske planer og gjennomføring av pedagogiske planer. For at ikke bare alt blir ad hoc. Nei, i dag det fint vær, og nå jeg i litt dårlig form, så nå vi øver noe annet, og så videre. Nei, dette en læringsarena og en utviklingsarena, som må ha en systematikk. Kunnskap om hvordan barn lærer. Det jo det som gjør at det utfordrende at en tredjedel av ansatte ikke har noen pedagogisk utdannelse og ingen i utgangspunktet kunnskap om hvordan barn lærer, ut fra hva du intuitivt mener selv. Hva du mener smart og ikke smart. Og her det utfordringer i barnehager. Vi ser jo disse barnehagelærere vi utdanner. Kanskje du ferdig der som 24-åring, og så kommer du i en barnehage, og så møter du noen damer som har jobbet i den barnehagen i 25 år, og ikke har noen utdannelse. Du har ikke mye sjans, altså. Og da det disse folkelige oppfatningene som sitter. Og de kan være bra, men de kan også være mindre bra. Og det finnes noe kunnskap. Støtte barns språklig og sosial utvikling. Aktivt på å bidra. Lære dem å leke. Lære dem å være sammen. Lære dem å kontrollere seg selv. Ta initiativ og så videre. Og samtidig stimulere til andre språk. Og her voksne forskjellige og barnehager forskjellige. Noen har veldig god kvalitet på disse indikatorene her. Og å hjelpe foreldre til å stimulere barns læring og utvikling hjemme. At vi må tørre å si fra til foreldre. Altså for eksempel kunne nå være flinkere til å si fra at du må legge bort denne telefonen din litt. Du ser mer på telefonen enn på unga dine. Ikke sant? Nå det jo nå, i stedet for å være sammen med unger, så legg foreldre ut på Facebook og unger driver med. Det viktigere å synliggjøre det der enn å gjøre noe, og da det snudd helt på huet, altså. Dette vi er nødt til å si fra. Jeg ser jo altså, noen ganger jeg nesten ser noen fedre ute og triller noen unger med digre øreklokker og går og ser på en telefon, og ungen sitter der og prøver å få kontakt, det ingen kontakt, de har lyst til å rive av dem øretelefonen og kaste denne telefonen, ja. Og dette betaler vi dem for i tillegg. Ja, vi gjør jo det. Og da må noen si fra dette i høll ikke. Og det gjør ikke det. Men på en pen måte, litt penere måte enn det jeg sier i dag da. Jeg skal vel treffe noen foreldre i kveld, skal jeg ikke da? Så jeg får skjerpe språkbruken min. Og så det noe her som... Nå skal vi ta den her, så tar vi litt av pausat, men du har klart det nå. Ja, det begynner å slite på. Du tåler den her? Ja. Ja, for det vi kan si er at dette er en tabel jeg lagde. Jeg hadde for 2 år siden så hadde jeg et foredrag for alle utdanningsminister i Nordisk Råd. Og da la jeg frem dette her. Jeg har min tvil om det ble forstått, men det går sikkert bare i Åsnes. Så vi får prøve. Men det to måter å tenke pedagogikk på, og skole på, og for den saks skyld barnehage. Og det ene at vi sier at vi driver en ideologisk eller erfaringsbasert praksis. Vi satser på egne erfaringer og på det vi tror og mener. Og det har vi drevet litt for mye med. Da har du forankret det du driver med i ideer, oppfatninger, erfaringer. Du vil bruke begreper som metodefrihet, for vi har frihet til å gjøre stort sett det vi har lyst til. Ja, med ledelse kan vi, men da får vi ofte en ledelse som mer interessert i de ansatte enn i unger. Men problemet når vi driver med dette her, og som vi har drevet mye med, altså en kollega av meg som professor i pedagogikk i København, han sier at i dag det så mye tru i pedagogikken at faget skulle ligge på teologisk fakultet.
Det at da havner vi i en situasjon der det må bli nær kobling mellom politisk ideologi og pedagogisk praksis. Hvis pedagogikk, det å drive skole, er ideologi, og politikk skal være ideologi, så da er vi jo på samme, da spiller vi jo på samme bane, samme regler. Det blir et spørsmål om da, hvem har rett ideologi? Det synes jeg helt greit at politikere diskuterer, det derfor vi har et demokrati. Men det ikke greit at vi gjør det i skolen og i barnehagen. En barnehage og en skole bør være kjennetegnet, etter min mening, i mye større grad, at vi driver det vi kaller en forskningsinformert pedagogisk praksis. Vi driver med det som virker, hvis vi ser på skolen. Vi driver med det som har effekt på elevers læring. Barnehagen, det som har effekt på barns språklige, sosiale, motoriske utvikling. Og vi vet i dag ganske mye om hva som virker. Vi driver ikke med metodefrihet, men vi er metodeansvarlige. Vi er ansvarlige for å velge noe som virker. Vi skal ha en ledelse som har fokus på resultater. Og følge med på barn og unges utvikling, til beste for barn og unge. Og da ville vi fått et mye mer og mer hensiktsmessig skille mellom pedagogisk praksis, altså det som foregår i skoler og barnehager, og politikkutforming. Politikere er fantastisk viktige til å sette rammer, til å definere noen overordnede målsettinger som vi skal gjøre, og ikke minst til å etterspørre resultater, som jeg tror noe av det viktigste politikere kan drive med. Men vær forsiktig med å treffe beslutninger som har store konsekvenser for hva som skal foregå i et klasserom. Eller denne tanken om at vi som politikere, vi vet best og mye bedre enn de som driver i et klasserom i en barnehage. Og disse beslutningene har vi sett både på Stortinget og lokalt. Og det skaper stort sett frustrasjoner. Det klart at det vedtaket på oss på Stortinget i høst her om en time fysisk aktivitet hver dag i grunnskolen, uten at vi skal endre timeplan, altså fag vi driver med, og antall timer i hvert fag. Dette er jo å underkjenne læreres forståelse og praksis 100%. Tenk om vi hadde sagt noe sånt til leger, da. Dere skal drive med det samme, men dere skal bare i tillegg hoppe rundt en time hver dag. Ja, men det sier legen når du er der. Ja, den vil si det til oss, ja. Det har vi jo helt rett i. Det sier den ofte, ja. Men det gjelder ikke legen selv. Men det er det, altså, å tenke, altså at vi klarer å tenke sånn, vi skal ha tillit til lærere ansatte i barnehagen om at de er i stand til å gjøre en god jobb, vi legger rammen, men da skal vi også forvente resultater. Det synes jeg er helt rimelig. Da tror vi får en sunn fordeling om dette her. Og at vi har en god dialog, et godt tillitsforhold mellom skoleadministrasjon og skolepolitikere. Da tror vi dette her, og det samme på barnehage, da tror jeg at dette går bra. Men når vi begynner å tenke, nå skal vi endre noe i et klasserom eller en barnehage, det tror jeg vi skal være veldig forsiktige med. Da sier vi at her prøver vi å drive en forskningsinformert praksis. Det kan politikere si. Vi forventer at dere gjør det som virker. At dere ikke bare driver med egne ideer og oppfatninger. Det synes jeg er helt rimelig. Man betaler så mye for dette her. Da tror vi får en fordeling som kan være fornuftig. Så skal vi gå litt mer inn i dette her etterpå, men da får vi ta litt kaffe hatt da. Takk for at du så på.